Det kan virke litt som regjeringspartienes selvtilfredshet er omvendt proporsjonalt med vanlige folks oppfatning av dem. Under ett år har to statsråder allerede gått av. Det virker nesten som man er i regjeringsslitasje, og jeg synes egentlig det er litt spesielt. Jeg husker at vi hadde litt rufsete perioder første året vi satt i regjering, og jeg spurte daværende statssekretær Paul Shaffi om hvordan det gikk. Samme av det, svarte han. Vi styrer landet. Og det var nettopp det. Vi styrte landet. Gjennom oljeprisfallet, der 50 000 arbeidsplasser forsvant i olja på kort tid, under migrasjonskrisen da norske kommuner og mottaksapparat ble satt på prøve, under en global dødelig pandemi, der Norge kommer godt ut sammenlignet med land det faktisk er verdt å sammenligne oss med. Hele den økonomiske nedgangen på grunn av pandemien ble hentet inn i 2021. Det var forsvarlig å stimulere økonomien gjennom disse årene og krisene, og budsjettene var alltid tilpasset situasjonen i norsk økonomi. Det er den ikke nå lenger, president. Økonomien er preget av høy aktivitet og lite ledige ressurser. Bedrifter over hele landet sier at mangelen på kompetent arbeidskraft er deres største hinder mot verdiskaping og vekst. Da er det en trussel mot norsk økonomi om det offentlige skal fortsette å vokse på bekostning av privat næringsliv. Vi er helt avhengige av privat verdiskaping for å finansiere velferden vår, noe åpenbart venstresiden ofte glemmer når selv LO-lederen sier at målet nå er, citat, å ta de rike. President, for oss som er mer opptatt av å løfte de svakeste og redusere fattigdom enn å ta de rike, så er skillelinjene i politikken tydelige. Det var også representanten Lise Kristoffersen inne på da hun snakket om arbeidsavklaringspenger. Da regjeringen Solberg tiltrådte, kalte arbeidslivsforskere ordningen for, citat, et rullebånd ut av arbeidslivet og inn i varig utenforskap, citat slutt. Det er velferdspolitikken til venstresiden. De har stemt mot alle endringene som har blitt gjort for å målrette ordningen slik at flere nå faktisk avklares raskere, enten til uføretrygd eller settes på et rullebånd inn i arbeidslivet. Høyre frykter at med denne regjeringen vil rullebåndet nok en gang snu. Det mest avgjørende for å løfte folk ut av fattigdom og utjevne forskjeller er å løfte folk inn i arbeid. Det begynner med en god skole som gir muligheter til alle. Nå fullfører og består rekordmange videregående skole. Men regjeringen fjerner fraværsgrensa og kompetansekravet til lærerne. Høyre frykter mindre læring og flere som faller fra. God helse og rask helsehjelp er en forutsetning for å delta i arbeidslivet. Gjennom fritt behandlingsvalg og brukerkapasitet i både offentlig og privat fikk Solberg-regjeringen ned helsekøene. Nå fjernes dette, og Høyre frykter lengre ventetider for syke folk. Og gjennom økte skatter for næringslivet blir det dyrere å skape de arbeidsplassene vanlige folk, og kanskje de litt uvanlige, skal inkluderes inn i. Høyre frykter økt utenforskap. Summen av velferd og velferdsutvikling er mer enn summen av statsbudsjettet. Det frykter jeg at vi vil merke i årene som kommer, president.